Hei, jeg heter Kurt Oddekolv, og jeg kjører 2000 kilometer i året, opp til Senja, og ned igjen. Dette har jeg gjort i 20 år. I 20 år har jeg måttet vaske et vinduet, i hvert fall to ganger på en sånn lang tur. Nå de to siste årene har jeg ikke sett et insekt. Fint for deg som kjører bil, men helt forferdelig for naturen. Og det eneste i naturen som er kraftig nok til å gjøre så stor skade, at det fjerner insektene hele den veien opp gjennom hele Norge, er stråling fra 5G og 4G. Og jeg tror de, Telenor, Netcom, alle de selskapene der, konkurrerer om 5G uten at noen har tømmer og remmer på dem. Andre land forbyr det, andre land nekter de å gjøre det. I Norge er verdens mest elektrifiserte land. Vi er også det landet med mest elektromagnetisk stråling og skading. Dette er veldig bekymringsfullt. Og det skader insekter og fugler. Og det er helt latterlig å tro at vi kan klare oss uten insekter og fugler. Det er masse forskningsrapporter som viser hvordan dette skader fugler, insekter og også mennesker. Dette gjør meg jævlig urolig. Jeg sover jækla dårlig om natten for tiden. Derfor vil jeg be deg, neste gang du kjører bil, sjekk om du får noen insekter på ruten eller ikke. For jeg tror ikke du får det. Og hvis du ser at du ikke får det, så bør du ha et savn. For det er livet vi snakker om.